Hei, Marius. Ja. Holder du på å pynte juletre? Sammen med søster. Hva er det du holder på med, Lina? Lina pynter juletre. Oi. En til. Ja. Ja, mamma lagt. Den har mamma lagt, men den her, den har... Nei. Nei, Marius. Nei. Det er det ikke lov til. Ikke røre. Den kan du ha. Kan du få med? Ja, vær så god. Nei, Marius. Nei. Mamma har lagt den. Så fast den sånn. Sånn. Den var styr. Den mamma har lagt. Kan få en til, mamma? Ja, mamma skal bare finne tråden her. Ja, det må du gjøre. Ja, så du får hengt den. Nei. Bare kikk på Marius. Jeg vet det er ganske spennende det her, altså. De har søster lagt. De to har ikke lagt.